Du, det bare å glemme. Vi får legge deg på gulvet. Kine tok jo litt innersvinger på oss. Sendte meg og Steven rett i binge sammen. Så jeg kommer til å ha en røff tone med Steven. Bare legg deg her. Det er plass til to. Ikke kom her. Jeg skal ikke sove i samme seng som deg. Jeg ligger i den senga. Du legger deg på gulvet. Og det er jeg klar for å drepe for. Legg deg på gulvet! Ja. Ikke noen skinkerytter. Det kommer ikke til å bli noen sånne hemmelige Brokeback Mountain-nisser nede i bingen der. Det er ikke noe at jeg er noe homsofob eller... Det er bare for at jeg er ryddig. Gulvet er dritkaldt. Det er ikke mitt problem. Klar? Ja. Her! Når man har det litt kjipt på privaten og sånne ting, så er jo gode venner ekstra viktig. Og det merker jeg spesielt når jeg deler binge med Tom, for det er alt bare drit dårlig stemning. Og da er jeg utrolig glad for å ha nissegutt, ass. Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Nissegutt, ho! Så lenge jeg har nissegutt, så er alt annet helt greit. Ikke holde! Gabby! Engelen Gabriel viser seg på ny for nissene og vekker salig fryd i det han avleverer dagens budskap. Ok. Nissekona i hvert par skal møtes til en viktig konkurranse på Hemsen om 30 minutter. Vi har jo ikke noen nissekone. Liksom. Skal vi bare droppe det? Eller? Siden Tom og Steven begge er nissefedre, må de bli enige om hvem av de to som skal utgjøre nissekona i forholdet. Han er jo lavest. Altså, det er ikke, jeg er ikke hele Norges transnisse. Nei, jeg er i hvert fall ikke hele Norges transnisse. Nei, men altså, du får være det, for du er mest femi. Nei, det er du som er mest femi. Ja, men slutt å gjenta alt jeg sier, da. Slutt å gjenta alt jeg sier, da. Hverken Steven eller Tom melder seg frivillig til å være nissekone, og de blir derfor enige om å avgjøre saken gjennom håndbak. Yes, jeg er klar. Klar. 1, 2, 3. Nei, jeg var ikke klar. Jeg var ikke... Du, hva da? Altså, det her, du har jo ikke sjans. Jeg var ikke... Jeg sto jo og ventet på at du skulle si klar ferdig gå. Og så sier du 1, 2, 3. Da er ikke jeg klar når... Det her klager jeg på. Fucking Steven! Det er jo klar ferdig gå. Jeg ventet jo. Jeg brukte jo ikke en muskel. Fordi jeg var ikke klar. Dennis, følg han om igjen. Nå må du gå ned til jentene. Flott, da er alle på plass. Steven også. Dere skal i dag konkurrere i øvelsen 3 nøtter til nissebåt. Den går ut på at dere skal sortere linser fra bønner. Den som raskest klarer å fylle skålene med da separerte linser og separerte bønner, vinner titelen nissebåt og mottar 3 fordelsnøtter. Og disse nøttene kan være veldig gode å ha før kveldens grøtseremoni. Yes, det skal jeg faen meg vinne. Her ble nissekone da. Men dette her gidder jeg ikke å være lenge, ass. Så her gjelder det bare å vinne konkurransen og få de fordelsnøttene og bli nissefar igjen. Da kan dere begynne å sortere fra nå. Ei! Vi skal skille bønner og linser, og da kom jeg på en teknikk som bestemoren min brukte på hytta. Da rister hun i forklet, men så skilte hun noen av de tyngste tingene unna, da. Så det funket jo dritbra. Jeg er ferdig! Det er godkjent. Yes! Fuck! Jeg gruste de biologiske nissekonene. Så det er bare yes! Gratulerer, Steven. Det betyr at du kåres til nissepott. Og her er dine 3 fordelsnøtter. Da velger jeg å bruke dem nå. Ok, fint. Da kan du bli med meg. Hva er fordelene? Det får du se. Jeg synes det er rart at de... At de kaller det fordelsnøtter, da. Hei. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!